Ok, da kan vi senke sakte, men sikkert. Der er vi inne. Der er vi inne. Grosj heter du Tuttberg, som alltid er varsom. Har broddene på, passe på ikke skulle falle. Det er det retteste skjegget jeg har sett på lenge. Han har samtidig hodeformen som en pianøtt, skjuler det med en lue. Snåsamannen og søster er ute og handler. Kanskje de har vært ute og kjøpt noen votter for å holde seg varme på hendene. Det kan godt være. Ja. Det er kjæresteparet her som må konkurrere. Og der går kvinnen i gang. Ja, går fort forbi og tar ledelsen. Jenny Colorbag. Å, men der kommer Josie Packing. Det blir en kamp, ja, og mann. Er det ikke Marlon Brando da? Fantastiske gudfar. Og her da, Pinkoskovic, hviterusseren. Vadmel Iristikova. Kluson. Som har valgt å holde på spionantrekket, selv om han er pensjonert. Ser jo veldig elegant ut her. Har vi skjev gange bak? Ja, skjev gange i blått. Feilfordelt fullstendig. Ja, dessverre. Og det er lua godt trekt nedover, det. Der har vi godt trekt nedover. Ja, men kan du nesten ikke se så langt ned som lua er der, ja, men trekker nå. Ja, trekker nå. Og bare nysgjerrig fjes bak. Nysgjerrig fjes. Marte Stokstad er i rimmen. De to søstrene. Det er jo mye sminke som skal til for at disse skal være klare for TV. Det er jo ingen tvil om. Det er det ingen tvil om, nei. Mahatma briller på Huve Gandhi. Her er verdensmesterskap i foreldre like lang som barn. Velkommen til Oddvar Brå. Har du brukket noe i dag? Er det ikke litt strøtt? Så livstrøtt at du nesten ikke kommer deg av trappa en gang. Det er de trangeste buksene jeg har sett på en sykepleier i hele mitt liv. Ja, fra Egypt. Ja. Khamel Tov.